Tiden stopper aldri. Selv om jeg plutselig faller i staver og føler at alt står stille et lite øyeblikk, så gjør ikke den det. For den fortsetter. Tid, rom, sted. Hvor er jeg nå? I et rom eller på et sted? Er rommet på et sted? Har stedet alltid vært der? Eller har det kommet med tiden? Hva er klokken? Hva er klokken? Hvor lang tid har jeg med meg? Er det nok timer søvn? Kanskje jeg burde ha 20 minutter til? Er det lurt? Det er sikkert sunt. Hva er det med dette stedet? Kan jeg kalle det et rom? Et rom er jo noe du binder sammen med mange ting. Altså, et rom har mye ting i seg. Er det rom for en kaffe? På dette stedet? Er dette et sted? Har vi tid? Hvor er du nå egentlig? Hvor er du henne? Er du her? På dette stedet? Har vi tid?